Trening, ernæring og kikkerkosthold. Av Stian, Kristian og Bjørge. Hei, du. Hvem? Meg? Nei, ikke du. Du! Vet du hva melkesyre er? Nei. Vil du at Dr. Stein D. Om skal forklare? Ja, ok! Nei, for at melkesyre består av melkesyre, dette er feil. Melkesyre er kjemisk nummer C3H6, ord i tredje. Hvis du har tre tall over her, så finner du den aerobaranaerobisonen, som viser til x i annen kvadratroten av dette, og finner melkesyre. For å også finne melkesyre, så kan du finne kjemiske nummer C3H6, O i tredje. Det har vi allerede bevist her, og da får du melkesyre. Du kan også finne melkesyre ved å ta C6H3O i tredje, altså en annen versjon av kjemisk nummer. Da kan du få anaerob og aerob. Dette viser til X i annen er lik C. Så får du CET i tredje, som er lik hypp, og da kommer du til den kjente Pythagoras-setningen. Pythagoras-setningen er som følgende. Hypp i annen er lik katt pluss katt i annen. Dette viser vi med å finne to sidevekkelige trekanter. I en sidevinklet trekant kan du også finne spor av melkesyre. Melkesyre dannes i små partikler inne i likestilte trekanter, som for eksempel vi har vist bevis her. Da kan vi vise hvordan melkesyre dannes. Takk for i dag. Litt vanskelig, kanskje? Ja. La oss heller høre hva Bjørge har å si. Ok. Vi bør kanskje gå innendørs for å forklare det her, for her er det ganske kaldt. For glykosen danner en liten dose melkesyre. Dette klarer kroppen å frakte bort hvis den holder seg innenfor den aerobe zonen, altså at den jobber med overskuddet av oksygen. For når man beveger seg over den anaerobe terskelen og over i den aerobe zonen, klarer ikke kroppen lenger å frakte bort melkesyren, og man merker at den blir veldig stiv. Eksempler på ting der man jobber i den anaerobe zonen kan være 100 meter løp, vektløfting, eller skyving av tunge gjenstander. Melkesyre blir også brukt i konservering i melkeprodukter, og finnes blant annet i yoghurt, rømme, kulturmelk og ost. Melkesyre er også E-nummer 270. Ten Hyper Mega Pro Protein Shake, expanding biceps, chocolate flavor. Just now, 50% off. It's healthy for you. You don't believe me? Just listen to this professional doctor. Free shipping just now. Sale, sale, sale. Buy it. It's good for you. Buy now. Høres fantastisk ut, ikke sant? Men vil du høre sannheten? Protein shake er ikke usunt, men heller ikke nødvendig så lenge du spiser sunt og variert, og sørger å få i deg proteiner gjennom kosten. Rett etter trening er det derimot viktigere å få i seg karbohydrater, i tillegg til vann. En frukt eller en yoghurt er veldig bra. Melk inneholder både karbohydrater og proteiner, så for eksempel en banan og et stort glass melk er særdeles gunstig. Vann er viktig å drikke jevnlig, både før, under og etter trening. Men i etterkant av trening er det også bra å få i seg næring, og da kan energidrikk eller melk være veldig bra. Nå skulle jo jeg egentlig snakke litt om mat og trening, men jeg tror egentlig Kristian vet litt mer om det enn meg. Kristian! Ja? Wow! Ja.
Det er greit å spise en mett før trening, men du vil gå minimum en time, helst 2 til 3 timer, før du spiser et stort måltid til du trener. I etterkant av trening, helst innen 2 timer, er det derimot viktig å spise et godt måltid, helst middag. Da sørger du for å få i deg det kroppen trenger etter en hard treningsøkt. Grønnsaker bør være en fast del av middagen. Samme protein liker mat som fisk, kjøtt, egg, belgfrukter og meieriprodukter. Det er også viktig å få i seg karbohydratrikt tilbehør. Potet, pasta eller ris for eksempel. Det er også viktig å variere med maten for at kroppen skal få alt den trenger. Og nå, en animasjonsfilm om hvordan næringsstoffet blir tatt opp i kroppen. Kjør film. Mat inneholder 3 viktige næringsstoffer. Karbohydrater, protein og fett. Nå skal vi se hvordan næringsstoffene fra denne hamburgeren skal bli til monosakkarider, aminosyrer, triglycerid og glykogen. Hvordan de går gjennom fordøyelsen og blir sugt opp i blodet og går gjennom kroppen. I munnen klipper fortennene og jekslene knuser maten til mindre biter slik at det blir lettere for enzymer å bryte næringsstoffene ned. Allerede i munnhullen kommer enzymet amylase fra spyttet og bryter ned karbohydrater til mindre monosakkarider. Etter å ha svelget maten går den ned halsrøret og ender opp i magesekken. Her blir den tilsatt magesaft som kommer fra mageveggen. Magesaft består av saltsyre, enzymer og slim. Saltsyren dreper bakterier og spalter proteiner til aminosyrer. Matmassen går porsjonsvis gjennom portneren, en sterk ringmuskel, hvor den blir nøytralisert og dermed videre til tolvfingertarmen. Her blir den tilsatt galle fra galleblæren. Galle nøytraliserer massen og finfordeler fettet slik at det blir lettere å bryte det ned. Nå har massen kommet til den 4 meter lange tynntarmen som består av millioner av små tarmtotter. Massen går i oppløsning, og karbohydrater, proteiner og fett går opp i tarmtottene. Her blir de brytet ned til monosakkarider, aminosyrer, triglycerid og glykogen. Dette er en forstørret tarmtott. Den blå og grønne prikken er monosakkarider og aminosyrer, og den gule er triglycerid og glykogen. Monosakkarid og aminosyrer går inn i blodårene og blir fraktet rundt i kroppen, mens fettet går inn i lymfåren, som resirkulerer blodet. Nå har massen blitt til en tykt masse, og har blitt sugd opp så å si alle næringsstoffene. Nå er det bare sporer igjen. Herfra kommer massen ut som avføring.